dirigerer publikum her til å oppføre seg som han vil. Vi har jo hatt to veldig to vendettekamper tidligere på, på showet, to brofeider som, som ble avsluttet. Dette langt ifra en, en brofeide. De gode venner, men selvfølgelig rivaler når det står om titelbeltet. Ja, ja, så etter at Bjella ringer, så hjelper det ikke hvor god venner du liksom. Nei, da er venner. Da er det best, rett og slett. Poenget at jeg tror ikke vi får se så veldig mye kverninger og slag med beltested og sånne ting. Så en straight har wrestling match. Sikkert med mye innslag av teknisk wrestling som vi nå... Teknisk og raske og bytter. Ja. Jeg sikker på. Se her, ja, vi snakker om det. Ja, ja nå har jeg funnet beinet til tidligere allerede. Vi har trent sammen mye fra før, som du ser. Så de vet hvordan de skal klare å komme seg ut av de forskjellige situasjonene. Og neste grep, hvordan det skal settes. Perfekt kontering av en legglock der. Lock takedown. Ja, så klarte ikke å komme seg ut av den. Nå ser du å få den ned I matta, faktisk. Ja, men det tekstbruk. Ja. Ja. Ohoho! Dette går så fort, så det vanskelig å lese hva motstanderen skal. Hit us. Oi. Det bare brøkdelen av sekunder på reaksjonstid. Det helt vanvittig. Det nå for disse gutta også prøve å finne en kroppsdel. De skal prøve å svekke for å komme seg inn og få overgrep overtak etter det. Kunne kanskje tro at Isaksen gikk etter kneet på bakgrunn av TJs skade, men her ser ut som ser han jobber på armer og overkropp på TJ her altså. TJ har jo en veldig fin flying elbow drop som han pleier å bruke for å vinne sine kamper. Det klart at hvis han har alvene til å lede eller det som det så vil han tenke seg om to ganger før han prøver seg på det, og det jo fordel I kone. Ja, du ser at konet Isaksen her jobber veldig mye på overarmen og overkroppen til TJ. Der har treffet med dropkicken. Det var nok mer en overraskelse enn skadende der. Gjelder å holde adrenalin opp nå. Dette en tøft gjort av TJ. Ja. Selvfølgelig bare triks fra Isaksen sin side. Han kunne brukt styrke sikkert, men han brukte teknikk for å få TJ ned I bakken. Oh, dette fantastisk! Dette pent! Dette pent! Fin bru, og skulderen var nede, så Mats telte igjen. Bryter opp, spark I magen. Og et spark I ansiktet, og et kne I nesen. Bra serie. Og fortsetter å jobbe med hodet til Isaksen. Bare en smart ting. Spesielt når det så teknisk og går så fort som dette, så må du ha hodet mer av hele tiden. Jeg tok ikke rett I hodet. Så da ser vi altså begge gutta nå fokusere på den kroppsdelen de ønsker å redusere. Og det en veldig bra valg av TJ å gå for hodet til Isaksen. Det gjør at reaksjonstiden hans vil bli lenger, ikke sant? Så blir han ør og spinner og gjør feil. Go! Boom! Oh, German suplex! 1, 2! Oh, sparka ut! De German suplexene et enormt belastning for skulder og nakke. Så overkroppen til Tyrie som får enda mer her. Follow Islam. Det det der spesielt bedre heller. Rett I en pin fra Isaksen. Holde seg til I beina der nå, TJ.
redusert hjernekapasiteten til Isaksen I vesentlig grad. Dette forløpig ser ut. Mestring som har... Så du ser altså variasjonen I angrepene til Isaksen her. Du ser, du vet at han har et vanvittig spekter bare dette her. Men, det en klisjé å si, men Isaksen har nok glemt flere wrestlinggrep enn de fleste kan. Ja, så det helt umulig å forutsi hva du møter her, ikke sant? Så det hjelper, altså det veldig smart å prøve å få ham til å miste huet litt da, I kamp for kondis, styrke og teknikk og sånt. Det nesten umulig å slå han, altså. Han har jo holdt på I 17-18 år, altså du kan jo, hvis tidligere har sett kampene med Isaksen de siste par årene, så ja vel, forberedde seg for det, og så plutselig kan jo kunne dra fra et eller annet han brukte på tidlig 2000-tall, og det ikke sant? Kommer jo da helt som julekvelden på kjæringen for TJ, så nå ligger litt svimeslått der på topprepet, og får den ene etter den andre etterkøtten. Du ser at det overkroppen til TJ som bare... fokus hele tiden, og det betyr at TJ blir altså det blir vanskeligere å ta løft det blir vanskeligere å lokke ikke sant? Så det en superplex og et tomtelling en av fordelene til TJ også det vil jeg gjerne få fram også han ikke den som gir seg jeg har aldri sett han liksom frivillig I seg altså han besvimer før han tapper også Du kan si at Isaksen mye større og sterkere enn TJ, men det var Bjørn Sam også. Og TJ vant. Ja, absolutt altså. Makende kamp. Ja. Hvis du ikke har sett den, så finnes den også på Vimeo. Yes, det heterslag 2014 som var den som heter, ja. Også her I Bjørn Sam. En frog splash på spodien. Surrer litt begge to nå. Det må jeg bare hoppe litt over fem minutter, men det vært et reelt tempo. Det det absolutt. Tidre peser. Og det fortsatt Isaksen som leder han. Fortsetter med dem nydelige øppekøtta. Oh. Og prøver seg igjen på en backbreaker, men den gangen så kommer TJ se ut. Pump-panel. Nei, den også. Reversert den også. Crossline som snur den opp ned. Der. Altså, nå var jeg skikkelig imponert over TJ, nå som klarte det, altså. Han kjente disse grepene, han visste hva han gikk til, og han gikk rett på reversering med en gang, og altså, responstiden hans var så kort, ikke sant? Men så kom da det siste lille finishen altså, for du vet ikke hva Isaksen kommer til å gjøre. Han har altså dette repertoaret I boka si som... Ja, han kunne gjort hva som helst, han kunne jo ha sparket I magen, han kunne jo ha tatt kneet litt. Ikke sant, så at TJ klarte faktisk å komme til det to av tre der, helt fantastisk. Det jo et enormt kraft da I den close-line der, vanligvis når vi close-line så lander jo på riggen, mens... Han gikk jo helt rundt. Han lander jo på magen, han tok jo salto. Og her... det en Indian Deathlock kanskje, og det ikke bra for TJ sine knær. Curbstomp! Han blir jo tråkket nesten gjennom canvasen der. Han ligger jo helt død som en slag. Dette må være det siste vi ser I kampen. Ja, to! Nei! Det var to, ja. Han kommer seg uløs. Og så det jo tross alt en kamp om Norgesmestertitlen dette her. Det Norgesmestertitlen I wrestling. Det betyr at du Norges definitivt beste wrestler, og du har beviset på det. Du har beviset, du går rundt med beltet, og det du som uomtvistelig best. Ikke sant? Så det her det står om I denne kampen. Så TJ kommer nok ikke til å gi seg her, selv om det nære på til tider. Nei, og han, du kan si sånn at TJ har holdt på I mange år, og det her den første titelkampen han har om Norgesmestertittelen, så han kan nok istille å gi seg for tapen her I dag, så vet ingen når han vil få neste mulighet. Nei, og TJ har også vært Norgesmester I tag wrestling, så han jo definitivt I eliten. Han har gjort seg fortjent I denne kampen. Og du ser også på Isaksen også nå, begynner å tære litt fram på han også, nå ser du også Isaksen begynner å bli sliten her. Det bra. Da det håp for TJ fortsatt.
Oj. Hardt in I hjørnet. Åh, og Isaksen. Kjempebra. Ut av linjen. Kjempebra. Ser du at hastigheten til Tiri er redusert, men han har også et greit repertoar, altså. Men kampen kan ikke vinnes på utsiden av ringen tidligere, så du får bare levere den skaden du klarer så raskt som mulig, og så får hun inn I ringen igjen. Crossbody ut. Fra topprepet hopper TJ ut på Isaksen, som nå ligger på tregulvet her, på, altså den parketten på dette her huset som har stått her I over 100 år. Der fant den seg også litt små godt. Det var ikke noe godt. Det var en sur... Er ikke tiden sur for smuk. Sur smukk? Et hardt slag mot brystet der, og et til. Ja. Bra, TJ. Hva skjer nå? Nei, nei. Og så topprepet nok en gang. TJ, du gæren! Du gæren, TJ! Han lander rett på kneet, han lander rett på det skadde kneet. Han vrir seg smerte der utenfor. Hva skjedde med kneet ditt? Det det vonde kneet. Nei, det ser ut som det går bra for å rulle seg inn I ringen. Nei, han kommer ikke ut. Han kommer ikke ut. TJ frustrert. Satt kneskaden sin på spillet der for en sjanse for å sette I selv snitt av spill. Så det her jo helt hinsides. Altså, tidligere sto han altså 2,5 meter over bakken. Hoppet litt grann høyere før han plantet en albu I brystkassa til Isaksen. Og da ikke så rart. Da må du få landingen på plass også. Den var han uheldig med der, altså. Oh! Isaksen! Iconoclasm der fra Isaksen, men der... Og det gikk til to. Tidligere ser ut. Det spørs om Isaksen må komme med en Isaksen-driver eller noe sånt hvis han skal dra I land I denne seieren her. Og det ser ut som han prøver på noe. Optis, nei. Nei. Det vet TJ veldig godt hva som kommer. Han prøver seg på en selv. Så han prøver seg på en. Ja. I hvert fall en variant av en Isaksen-driver der fra TJ. Sånn det når dere har trent litt sammen. Nei, det overraske. Ja, veldig bra. Men TJ, du må fortsette nå. Jeg tror TJ må på topprepet for å prøve seg på en flying elbow drop. Det deilig å høre hvordan publikum nå altså, heier på begge to. Det åpenbart. Altså, alle her nå for å se denne kampen. Og, som til nå har bare vært helt fantastisk. Og det kommer bare til å fortsette med TJ. Altså, det tror han skadet på kneet sitt når han hoppet ut også. Han har holdt seg til ribbeina, han har holdt seg til kneet. Han må bare satse alt. Isaksen har gått mot overkroppen hans I hele serien, og så klarer han å skade kneet sitt selv, liksom. Og han blir fanget der for crossbody. Det var nok Isaksen som alt for lang tid til å komme seg. Men igjen, TJ seig. Blir seg ikke. Publikum helt I 100 her nå, og det en fantastisk kamp vi ser. Opp på topprep igjen skal vi prøve på en ny superplex der, som vi så tidlig I matchen. Og et real smekk der. Og en ny uppercut. Går ofte til dem, Isaksen. Den sitter ekstremt fint da. Han vil ikke ha en superplex til, nei. Det var ikke godt første gangen. Men nå går han helt opp! Ja, oi, oi, oi! Sunset Flip powerbomb! Nei, han går ikke for pin, han går for... Han går for flying elbow drop, ja. Gjør han ikke det? Han bruker for lang tid, tror jeg. Men han skal sette det siste punktet I kampen og garantere. Nei! Ja, han der hører han. Men han skal... han har så vondt I beina, han får ikke pinne med en gang. Kom igjen. En, to... Nei, det her holder ikke. Nei! Kan ikke holde. Hva kunne skjedd hvis han hadde fått pinne med en gang? Tidligere, dette har du jobbet så hardt for.
var det de to sekunder som skulle til for at Isaksen fikk tilbake pusten? Håper seg rundt tribeina nå. Og han har fått så mye juling I denne kampen. Og på skulderen. Ja, søvndysseren. Søvndysser. En, to, tre. Og ikone behold beltet sitt etter en fantastisk kamp. Gi TJ søvndysseren der kneet rett I planeten. Og fremdeles Norgesmester I wrestling. En ufattelig bra kamp. Altså TJ, dette skal du ha all ære for. Dette var nydelig levert. Men det ikke lenger tvil om hvem som går til neste show og regjerende Norgesmester. Ikone Erik Isaksen altså et vellykka første forsvar av titelbeltet. Han håper å satse selvfølgelig på at det blir mange flere. Og det blir det jo. Vi vet jo at neste show, det jo et show som spinner seg rundt mestere. Ja, men da skal faktisk Isaksen, altså det var jo klart før kampen, vinneren av den kampen her, den skulle møte den italienske mesteren, Fabio Ferrari, eller Red Devil, som man kaller seg, I en mester mot mesterkamp. Ingen av veltene skulle være på spill, men vi skulle virkelig se hvem som var den beste mesteren, norsk mester eller italiensk mester. Jeg helt enig med Isaksen. Nei, det var realt gjort av Isaksen å gi litt skryt også til sin motstander som bidro sterkt til å gjøre den kampen her til en veldig jevn affære. Du kunne ha bikket begge veier. Jeg 100% enig med Isaksen for en kamp. Dette var helt mulig.